Jeg skal snakke om postoperative infeksjoner. Med det lett retoriske spørsmålet, gjør vi nok for å forebygge? Det er klart UNN flagger kvalitet høyt, og postoperative infeksjoner er kanskje en av de mest solide kvalitetsindikatorene vi har, fordi det involverer veldig mange fagmiljøer, det involverer veldig mange faggrupper, alt fra rengjøringsmedarbeidere til kirurger, sykepleiere innenfor alle faggrupper. Så det reflekterer en faglig standard selvfølgelig ved hvert enkelt fagmiljø. Det reflekterer sykehusets hygieniske standard, og ikke minst så reflekterer det standard på rutiner og personellets etterlevelse av rutinene. Så det jeg skal snakke om er litt status nasjonalt. Er det sånn at vi er verstinger i klassen når det gjelder infeksjoner? Jeg skal si litt om lokalt på hjertelungekarkirurgisk avdeling. Gå gjennom et materiale på postoperative mediastinitter i en toårsperiode. Og se litt på hva som er gjort, både lokalt og på sykehuset, og resultater og litt tolkning av de funnene. Så hvis, det ligger jo ute på nettet nå, nå blir vi benchmarket mot de andre universitetssykehusene. Dette er fra Norsk Hjertekirurgiregister. Så ser vi at den eneste parameteren som vi skiller oss ut på, det er postoperative infeksjoner. 2,2% dype infeksjoner her. Bergen hadde null, det vet jeg stemmer ikke, for de rapporterer på en annen måte. De bare rapporterer de som får infeksjoner under oppholdet, men de aller fleste kommer faktisk inn med infeksjoner etter noen uker etter utskrivelse. Men infeksjoner er den eneste faktoren som vår avdeling skiller oss ut negativt på nasjonalt. Noise-tall har vi her fra 2014. Vi ser at sykehus 60, som er oss, vi ligger skyhøyt over de andre sykehusene i forhold til dype infeksjoner etter koronaroperasjoner. Dette er altså mediastinitter, betennelser i området rundt hjertet, i brysthulen. Men er det sånn da at det bare er vi som skiller oss ut, eller er det en trend dette her? Hvis vi ser på ortopedene, infeksjoner etter totalprotese, mørk og gult der, så ligger de også ganske skyhøyt over landsgjennomsnittet, selv om de for siste år her er en betydelig bedring. Likeledes obstetrikerne, keisersnitt, ligger skyhøyt over landsgjennomsnittet. Og også gastrokirurgene har ikke spesielt gode tall sammenlignet med de andre sykehusene i Norge. Så spørsmålet er det fagmiljøene som er altså spesifikt dårlig på infeksjonsprofylakse, eller er det noe systemisk på dette huset som gjør det? Er det breddegraden, eller hva er det? Er det bedre der? Ja, så når vi så disse tallene her, så gikk vi systematisk gjennom mediastinittene vi har hatt i over en toårsperiode fra 2012 til 2014. Vi fant 26 pasienter. Ekskluderte to stykker, en som var operert i Spania, som ikke vi ville ta ansvar for, og en som var primæroperert i 2006, som da per definisjon ikke er en postoperativ sårinfeksjon. Så vi sto igjen med 24 mediastinitter av 888 operasjoner, 2,7%. En av de var riktig nok en mitral endokarditt, og en var en pacemaker endokarditt som hadde et fokus før de ble operert. Bakteriologien, nesten halvparten av, når vi ser på hva som ble dyrket fra disse, så var nesten halvparten hvite stafylokokker, en fjerdedel var gule stafylokokker. Og når de alltid hvite, så var faktisk over 90% av de hvite metisilinresistente, mens bare 1 av 10 gule var metisilinresistente. Her er bakteriologi på måneder i disse to årene. Vi ser at både sånn, oktober skiller seg helt klart ut. Der har vi en topp. Vi hadde faktisk 4 mediastinitter i oktober 13 og 14. Og det var stort sett hvite og en fjerdedel gule cirka.
Mediastinitt er en dramatisk tilstand som hadde en veldig høy dødelighet har hatt. Vi har etter hvert fått bedre behandling. Vi behandler det med vaksvamp. Men likevel så har disse her en betydelig høyere dødelighet. 17% av disse pasientene døde. Og i totalmaterialet vårt så ligger mortaliteten på mellom 2-3%. Så en betydelig overdødelighet. De hadde 763 ekstra liggedøgn, 33 i snitt per pasient, og de gjennomgikk 125 unødvendige operasjoner, i snitt 5 unødvendige operasjoner per pasient. En mediastinitt koster 250 000 kroner, dette er 2001-tall fra SINTEF. 6,5 millioner i 2001-penger, hva det er i 2015-penger vet jeg ikke, men du kan sikkert doble. Majoriteten av de som fikk mediastinitt, det var koronaropererte. Og så var det noen kombi med klaff og koronar. Og om det har noe med at vi da tar ned mammaria og dermed sternum og området for mindre blodforsyning, det er en del teorier om, men dette vet vi ikke sikkert. Men det var høyrisikopasienter, de hadde en logistisk euroscore på 15, og det er i hvert fall 3 ganger så høy som gjennomsnitts-euroscoren er på de vi opererer. Så det var risikopasienter. Så gjorde jeg en multivariatanalyse, en logistisk regresjon, for å prøve å predikere, eller finne ut hvilke faktorer som uavhengig predikerer mediastinitt. Og det jeg fant ut, det var øyehjelpspasienter og de som hadde BMI over 30. Diabetes vet vi er en, fra andre studier, er en prediktor. Det kom ikke ut her, sannsynligvis fordi vi ikke skiller mellom type 1 og type 2, om det er kostregulert eller insulinkrevende. Men det er jo en del andre store studier som har sett på hva som predikerer mediastinitter, og på bakgrunn av våre tall og det materialet så satte vi opp her noen faktorer som angir høyrisikopasienter. Øyehjelpsinngrep, de som blir reoperert for blødning, de som har BMI over 30, diabetes type 1, immunpasienter som har et supprimert immunsystem som står på steroider eller cytostatika, endokarditter og alle åpne torakale graftoperasjoner. Og disse risikofaktorene dekker 83% av det mediastinittpopulasjonen vi hadde disse to årene. Så status var ganske ille. Så for å prøve å gjøre en litt sånn systematisk tilnærming for å finne årsaker, så bestilte vi en CFU-måling i oktober 2014. Vi ville se på miljøet inne på operasjonsstuene. Når det gjelder ultrarene operasjonsstuer, så er kravet at de skal ha, altså CFU står for koloniformende enheter antall, altså hvor mange bakterier er i lufta per kubikmeter luft. Og det skal være under 10 på ultraren operasjonsstuer, hvor man driver med implantatkirurgi. Vi hadde i denne morgenen 114, altså 10 ganger det øvre grenseområdet for hva som er akseptabelt på den type stuer. Så det var liksom baseline-målingen. Og så er det jo sånn at sykehuset har jo jobbet systematisk med kvalitet. Vi har gjort mye på systemnivå. Vi har innført safe surgery, hvor vår avdeling kanskje er en av de som har oppimot 100% rapport på, eller gjennomføring av det her programmet, måned eller uke etter uke. Og det har vi holdt på med i mange år. Vi har innført smittevernvisitter. Vi har satt opp antibac på alle legekontorer. Og vi har til og med klippt armene av legefrakkene. Så mye er gjort, men hva er ikke gjort? Det generelle renholdet på sykehuset tror jeg er kjempeviktig, og hvis man går litt i trappene, akkurat i trappoppgangene, så ser man hybelkaniner, og det er ganske forferdelig. Man skulle ikke tro man var på sykehus. Tøytraller, overfylte tøytraller, de tømmes alt for sjelden, de flyter over av skittentøy. Og disiplinen i kollegiet. Vi går med operasjonstøy i kantina og
Dette fra USA faktisk, den en som var på flyplassen, men jeg har ikke sett noen på Langnes med operasjonstøy. Men kanskje det mest skummelige jeg så, dette stua til Tore Knudsen for et par måneder siden. Dette luftfilter på operasjonsstua. Det dekket med grønn støv etter det her bomullstøyet vi bruker på operasjonsstuene. Et sånt filter effektivt? Jeg vet ikke. Det virker på meg som at dette ikke helt godt. Og tilbake til den SINTEF-rapporten fra 2001. Hva det som på en måte, hvor kommer bakteriene fra? Altså, en person på en operasjonsstue frigjør 10.000 bakterier i minuttet. Hvis han står i ro, hvis han i bevegelse, så frigjør han opp til 50.000 bakterier per minutt. Så det vi ville gjøre videre da var å prøve å systematisere dette her med CFU-målinger og se hva som influerte på det. Så vi bestemte oss for å kjøre en CFU-måling hvor vi begrenset antall døråpninger. Det klart når man flyr ut og inn av dørene så virvler det opp luft og bakterier, og det ikke bra. Vi ville se på effekten av engangstøy, så vi innførte mikrofiberklær og gjorde en måling hvor vi brukte det. Og så gjorde vi en måling etter at vi hadde gjort rundvask på operasjonsstuene, skiftet filter, tatt ut alt det medisinsk-tekniske utstyret som vi har veldig mye av på våre stuer, og rengjort og støvsugd de. Så denne første ble gjort i 11. desember, etter at vi hadde begrenset antall døråpninger. Da var vi nede i 36 CFU, altså fra over 110 til 36. Engangstøy, da var vi nede i 12. Ganske nære det øvre normalområdet vi skal ligge i. Og etter rundvask så var vi nede i 24. For å oppsummere det. Altså baseline 114 CFU per kubikmeter. Hvis vi, og da hadde vi 44 døråpninger, 9 personer til stede i snitt. Så reduserte vi det til 17, og da ga det en rimelig effekt. Men det som ut fra dette tenderer til å gi best effekt, for da hadde vi hele 65 døråpninger, men bare 12 CFU. Og den siste, 50 åpninger, 24 CFU. Det klart, dette enkeltmålinger. Det går selvfølgelig ikke an å regne statistikk på det, men det kan gi en indikasjon i hvert fall på hvor problemet ligger. Så vi innførte da en rekke nye tiltak. Den høyrisikogruppen som jeg snakket om tidligere, de ga vi i tillegg til cefalotin, vancomycin, i og med at det var ut fra den bakteriologien vi hadde, og ut fra en studie fra Boston, hvor at etter at de satt i gang med vanco, så reduserte de dramatisk antall mediastiniter. Vi innførte nye rutiner for, eller i hvert fall i en periode, så har vi gjort rundvask dobbelt så ofte som det som standard, og også skiftet luftfilterne dobbelt så hyppig som standard. Vi innførte nye rutiner for trafikk og oppførsel på operasjonsstuene. Vi går nå med mikrofibertøy, og vi har gjennomgått alt med medisinsk-teknisk utstyr, som også vaskes og rengjøres hyppigere da. Og spørsmålet da om dette har hatt noen effekt. Her altså antall mediastiniter i disse to årene. Vi innførte tiltakene i årsskiftet her, og så gikk det plutselig fra å ha hatt en mediastinitt i snitt hver måned, så gikk det nå 7,5 måneder til vi fikk neste mediastinitt. Vi fikk den her i sommer, og den måtte jo komme på et eller annet tidspunkt. Så ble det gjort en kontrollmåling nå i 2015 i mai. Den her, vi ser at det her med døråpninger, vi ikke disiplinerte nok. Vi flyr ut og inn av den operasjonsstua hele tiden. Noe av det skyldes selvfølgelig at vi må kjøre blodgasser, og blodgassmaskinen står ute på gangen. Det gjøres omtrent hver tiende minutt, så mye av dette det, men vi ikke disiplinerte nok. Så det burde selvfølgelig inngå i Safe Surgery-sjekklista før man startet. Det noen som ikke kan være til stede under hele operasjonen, så vær vennlig å forlate nå. Men likevel så har vi halvparten av de CFU-tallene som vi hadde på baseline. Så vi kan konkludere med at årsakene til postoperative mediastiniter, det multifaktorielle. Men jeg tror at generelt renhold en nøkkelfaktor.
det krever et bredt fokus, og det krever multiple tiltak. Det ikke one, det ikke en sånn magisk bullet som kan løse dette problemet. Noise data usikre, kommer mange måneder på etterskudd. Det gjør at fagmiljøene må kjenne sine tall og være oppdatert på det og agere. Og effekten av en del av disse top-down pålagte registreringsrutinene gir liten effekt. Dersom ikke fagmiljøene selv følger tett opp, kjenner sin infeksjonstall og setter i verk tiltak etter å ha analysert problemet. Og viktig også, jeg tror ikke man får, man får den kvaliteten man villig til å betale for. Takk.